Den vet den er sårbar, som bortsett fra alt det gale vi ellers gjør med bestanden i form av lus, forurensing, vandalisering av gytebekker, så er det med stor risiko den går opp i de grønne bekkene som enda fungerer. Det er derfor den ikke viser seg før det er mørkt. Her på nylagt gytegrus med hilsen Knut Ståle og Sjøørretprosjektet i Rogaland. Han og de som er med han gjør en fantastisk jobb for å reparere ødelagte gytebekker i distriktet her. Den er sølvblank, og den er klar. Jeg begynte ikke å fiske etter sjøørret før jeg var godt voksen. I Rogaland er det sjøørret på våren som er greia. I juni er det slutt. Da er alle fiskerne i noen av de mange lakseelvene, som i alle fall inntil nå produserer veldig godt med fisk. Rogaland var faktisk inntil Trøndelag ble slått sammen til ett fylke. Det andre største fylket i Norge på laks, etter Finnmark. Som med alt annet fiske, så må du lære deg hvor du finner han, når du finner han, og hvordan du skal fiske han. Jeg begynner å skjønne noe av det etter hvert. Ingen ville si hvor man skulle dra, men alle sa at leopardbunn var greia. Når du er bosatt i Rogaland, så er det ikke vanskelig å finne de her plassene, når du bruker alle bilder og kartprogrammene som er tilgjengelig på nettet i dag. Strender tegner seg nok så tydelig ut fra de ellers så stupbratte bergene. Men det skal mer til enn å finne leopardbunn. Bildeprogrammene viser ikke vakringer. Temperatur er også viktig. Mattilgang. Jeg har etter hvert funnet plasser langs stranda hvor det er større sannsynlighet for fisk. Og når du skjønner dynamikken i havet, så er det heller ikke overvettes vanskelig å treffe på den. Selv om jeg har flere turer uten enn med fangst. Det gjelder for øvrig ikke bare sjøørretfiske. De fleste strendene kan man nå fra land. Ørreten er ofte helt inne i fjæra, i alle fall tidlig på året. Men på noen plasser så finner du grunner et stykke ut. Da er det greit å ha en bellybåt i bilen. Det hjelper på å nå plasser som du ellers ikke greier å vade på, og du får rekkevidde langt utover langgrunnen. Andre ganger er båten grei, rett og slett for at du trenger rekkevidde forbi en fjellvegg. Isen skurer djupe og loddrette vegger her for 10 000 år siden. Grunna er lita og bratt. Legg på noen hyttetomter her og der, og det er straks vanskeligere å finne parkering enn fiskbare grunna. Tidligfiske er ofte en kjølig fornøyelse. Det veksler mellom regn og sludd.
Mars kan være fantastisk i Rogaland, men det er også en tidlig vårmåned. Jeg er glad jeg har ly bak i bilen på sånne dager. Når man blir for kald, så går det an å både fyre kaffe og kose seg baki. På de fine dagene så varmer sola opp både en forfrossen fisker og ørret. En ørret som ikke nødvendigvis er like hissig, for vanntemperaturen stiger. Når det er ubehagelig med den tjukke flisbuksa under vaderen, så er det normalt for kaldt. Både for den ene og den andre. Danmark er den rake motsetningen til Ryfylke og Rogaland. Det er betraktelig mindre granitt her. Og i tillegg kommer våren fortere til Danmark enn her. April kan for all del være kjølig, men kommer du på rett tid, så er det både blomstring og farger på åkeren. Våren er i anmarsj. Helvete, mann. Nå er det faen med greier her. Nå er det altså gang på greiene. Neste år reiser vi til Århus heller. Helvete, faen. Geir og jeg er på fyren noen dager for resten av gjengen i Sandnes Flycasting kommer etter. Vi startet turen på Avernag Ø, uten at jeg er spesielt med fiskeløkke. Nå er vi på Hellnes. Det kan være langt mellom fiskene her også, men de er nå her. Og man kan si mye om fyren og Danmark. Der er fisk, men som her hjemme så må du finne den. Og der, som hjemme, så må du lære deg hvordan det virker. Du må kjenne elva. Men det er avkobling. En tur til Danmark på våren er noe man bør ta seg råd til. I år har jeg bestemt meg for å prøve maifiske etter sjøørreten i nord. Jeg har fått ørret i nord som del av laksefiske, men sjelden har jeg fisket etter den i havet. Vi er i mai, og i motsetning til på fyren så er det ikke mye som blomstrer. Enda. Et sikkert tegn på fisk er at du ser sjøfugler som beiter. Jeg fant en sånn plass. Jeg så før med rekordfisk på rekordfisk. Det var haugevis med måse. Det var nise overalt.
Jeg har nesten glemt at forskjellen på flo og fjære er 2 meter, og at på floa så må du over metervis med blæretang. Den rosa reka mi slapp med skrekken. Det var så mye sild i fjorden at det fort gikk opp for meg at dette kom til å bli umulig. En ting er selektiv brunørret i klekkeperioder. Jeg sto og så på et flak med småsild som var i alle fall 5 kvadratkilometer stort. Og hvordan i svarte skal man friste noe i et sånt matfat? Det var ikke før jeg flyttet meg ut av matfatet at fisken ble interessert i det jeg hadde. Det var i fjor at jeg traff noen som sa at det er i mai måned man må være her. Det er tilsvarende mars måned sørpå, og det virker jo logisk. Jeg nevnte han et navn. Han kikket seg rundt og sa at det her snakker vi ikke høyt om. Men jeg fikk et navn. Og det var førsteplassen jeg dro til på denne turen. Da jeg kom frem, klokka var 10 på kvelden. Så var det første synet som møtte meg 3 gamle og 4 campingvogner. Det var kø, og de fleste tok alt de fikk. Tynn, feit, stor, liten. Det spilte mindre rolle. Drar du nordover for å være alene, så blir du skuffet. Men det er blitt mandag. Langhelga er over, og kaffen smaker like godt. Men hvorfor skulle jeg ha sånne plasser for meg selv? Det er ikke selv alt som biter på. Torsken liker det samme som sjøørreten. Får den muligheten, så tar den like godt en vaskebjørn, eller hva det måtte være, som kommer forbi. Hvis jeg fisker nær land, så går det i pattegris og en kobberbass som opphenger. Det fungerer greit på den turen jeg er nå. Det vil si, jeg dropper opphengeren der det er mye tang, og jeg fisker tett på land. Pattegris kroker både foran og bak. Denne kom inn feil vei. Men det er 3. kast på en ny plass, så da fortsetter jeg med reka.
Jeg viste flueboksen til en lokal, og han grein litt på nesa da han så rekka med vaskebjørn. Dem bruker vi ikke her oppe, sa han. Nei vel, sa jeg, og lukte boksen igjen. Pattegrisen leverte jevnt og trøtt. Snittstørrelsen på fisken er atskillig større enn det jeg er vant til. Men mai er mai, og det er tidlig for mange av dem. De har hatt en hard vinter og ikke kommet seg helt i form enda. Jeg tror juni er bedre. Den begynner å gå i elva i slutten av juli, så den har ikke mye tid på seg. Jeg får på nummer tre etter korttidsfiske. Det er god gang i den. Jeg skal til å slippe den, men kikker på finnene og gjellene. Jeg bestemmer meg for at det her er oppdrett, så den ender sitt liv her i fjæra, ikke langt fra Alta. Der jeg ser småsild, eller jeg tenker jeg fisker på stor ørret, så setter jeg på en deceiver i bucktail, som jeg for øvrig også bruker etter havabbor. Jeg dropper opphenger på deceiveren. Den ørreten jeg er ute etter med sandflua vil ha stor mat. Du hører på rullinga når det er stor fisk. Jeg er alene i fjæra. Det er slutten av mai. Midnattssola står midt i åsynet. Kan det bli bedre? Vi er på 19. dag i juli. Jeg er etter laks. Vefsna går flomstor på 300 kubikk. Det er første gang jeg er her, så jeg spør ei vennlig sjel om råd. Bytt vall, var svaret. Så var det å finne noe som var ledig midt i sesongen. Jeg fant ned noe, kikket litt på satellittbildene og bestemte meg for å prøve. Jeg går med synk 246. Jeg må jo ned på denne elva. Jeg er ute etter storlaks. Sjøret er det siste som står i hodet på meg. 80 centimeter, grei mellalaks, sa jeg på bildet til Snorre. Han svarte, gratulerer, utropstegn. Det er sjøøret, er det ikke? To timer senere, fasiten. 5,4, 4, 2 ganger 3, og den minste på 2,5. Alt er sjøørret. Det er helt fantastisk. Men jeg må innrømme at der og da så skapte det en merkelig følelse. Det var faktisk ikke hallelujastemning, selv om fangsten skulle tilsi det. Det handler om forventninger. Denne gangen var rekordørreten kun bifangst, på feil utstyr. Så pasjonert har det altså blitt. Nu vel. Det får bli en anekdote. Det fortsatt rekorden.